Omvendt statistikk. Vi fortsetter nå med kapittel 5 og ser på kontinuerlige stokastiske fordelinger, og spesielt så skal vi se på i denne videoen normalfordelinger, som har en helt sentral posisjon i statistikk og også i det kurset her. Og selv om dette her er en teorivideo, så kan jeg allerede si nå at på en direkte eller indirekte måte, og mest sannsynligvis direkte måte, kommer dere til å få noe om normalfordeling på eksamen. Og vi vet at fordelinger, det deler vi inn i, skiller vi i diskret fordelinger og kontinuerlige fordelinger. Og normalfordelinger vi skal se på her, den hører hjemme her under kontinuerlige fordelinger. Normalfordelinger, den er sentral fordi den beskriver fordelingen av svært mange fenomen med veldig god tilnærmelse. Som for eksempel blodtrykk, reisetid, målefeil, høyde på personer, og det har veldig gode matematiske egenskaper. Den er enkel i en viss forstand å regne med, for det har et såkalt Gauss-integral. Dersom man har mange like fordelinger, ikke nødvendigvis normalfordelinger, så er gjennomsnittet av dem normalfordelt. Og det her sentralgrenseteoremet er ekstremt viktig, så gjennomsnittet av andre fordelinger enn normalfordelinger blir faktisk normalfordelt til slutt under visse sammenhenger. Så det er sånn naturen oppfører seg, og derfor så er det veldig viktig å beskrive disse fordelingene her på en veldig god måte, og det skal vi prøve på i denne videoen her. La oss starte med definisjonen av normalfordelinger, at en stokastisk variabel da er utstyrt med normalfordeling som har to parametre, forventninger my og standardavviket sigma. Så x stokastisk variabel er normalfordelt, da er tetthetsfunksjonen gitt ved dette uttrykket her. Og hvorfor det er akkurat sånn som dette her, det kan du spørre om, men det er da en eksponensialfunksjon, og den er også den prefaktoren her, den er også da normert på en sånn måte at når vi integrerer det, så er det lik 1 per konstruksjon. Så der vi ser at my er da forventninger til denne fordelingen her, og det kan vi regne på. Den er altså lokalisering av toppunktet. Og vi ser at myen her nå, den myen der, den inngår der i uttrykket, og standardavviket, eller variansen, sigma i andre, er variansen. Det er da variansen til x, og det inngår her, ser vi, og her nå. Så den inngår der. Og der. Og den er konstruert slik, på en sånn måte at den som sagt da, er normert til 1. Og den er også slik at vi for å vise at det er her nå, og for å vise dette, så må vi faktisk regne på det. Det er ikke bare noe vi kan smelle opp og bevise at forventningen til my er dette uttrykket her. Så det her må vi egentlig vise, men siden, og det samme med dette her, vise at variansen til x er sigma i andre, altså at det er parametrene som inngår her, men det er litt teknisk, så det hopper vi over og tar det bare som et resultat. Vi ser at å få standardavviket, da tar vi bare kvadratrota av variansen, og det da er da standardavviket til x, eller halvbredden til kurven, som vi også bruker å si. Vi har altså to parametre, det er my, som er da forventningsverdien, og sigma, som er halvbredden. Vi skriver ofte at x er en sånn bølge med normalfordelt my og sigma. Hvis myen er lik 0 og sigmaen er lik 1, det er et spesialtilfelle. Og generelt så vil myen være noe annet enn 0, og sigmaen være noe annet enn 1. Men det spesialtilfellet der er så viktig at det har fått et eget navn. Nemlig at da sier vi at stokastiske variabelen er standardisert, altså en standard normalfordeling. Det ene av midtpunktet ligger på 0, og halvbredden er 1. Det er et spesielt tilfelle som vi skal se på, for vi kan alltid, når vi har det, så kan vi alltid skalere, og da gjør også for eksempel tabelloppslag, som vi blant annet også skal gjøre litt senere. Tetthetsfunksjonen til normalfordeling, den er symmetrisk om forventningsverdien, skal vi vise noe eksempel på når vi skal visualisere det. Og den er normert per konstruksjon.
Altså, når vi integrerer over alle mulige verdier av x, så vil den summeres opp til 1. Forventningsverdien e av x, den er lik my, og det er da lokalisering i toppunktet. Så igjen, jeg skal vise noen kurver snart som viser hvordan vi skal forstå disse parametrene. Standardavviket, det er da, det her er en generell formel, at standardavviket er per definisjon kvadratrota av variansen, som er da, standardavviket er da litt lettere å tolke enn variansen, og det der gjelder helt uavhengig av hvilken fordeling vi har. Og det er da bredden, eller spredningen, til normalfordelingen. Så hvis vi har en sannsynlighet, og skal regne ut den når vi har en normalfordeling, så regnes den ut via denne formelen her. Altså, hvis vi skal finne sannsynligheten for at en stokastisk variabel ligger i intervallet mellom Bjørnar og Arne, så må vi integrere fra Arne til Bjørnar, altså fra start til mål, over x til sannsynlighetstettheten. Da finner vi den brøkdelen av det totale arealet som ligger i dette intervallet, som da gjenspeiler hvor sannsynlig det er for at en stokastisk variabel ligger innenfor det aktuelle intervallet. Og den sannsynligheten her nå, som vi har da en formel for, den kan da finnes ved å regne ut for hånd. Det var ene måten vi kan regne det på. Vi kan gjøre det for et tabelloppslag, sånn som vi nevnte tidligere. Vi kan gjøre det ved hjelp av GeoGebra, for det har mye innbyggende funksjoner i GeoGebra. Vi kan gjøre det ved å bruke kalkulator. Eller vi kan bruke en online-kalkulator, eller vi kan sågar bruke Excel, faktisk. Excel kan altså også brukes her nå. La oss nå prøve å visualisere hvordan sannsynlighetstettheten er, og plotte den der, og samtidig så tar vi den kumulative sannsynligheten og ser hvordan den er. Så i det Så starter vi med denne. Og da ser vi at hvis vi har my lik 0 og standardavviket lik 0,2, da ser vi at den er symmetrisk rundt toppunktet my lik 0, for da ser vi at my lik 0, det er der nå. Det er akkurat på midten. Og det er sånn som vi sa tidligere, den er symmetrisk om midtpunktet, så den er lik der og lik der. Sånn som vi mennesker er, kan du si, det er da symmetrisk rundt det her, noenlunde symmetrisk på høyre siden, som vi er på venstre siden der nå. Så det er det vi mener med symmetri. Vi ser også at den tilhørende kumulative sannsynligheten, den går også da i metning lik 1 når x-en blir stor, og i det kontinuerlige tilfellet så er kumulative sannsynligheten definert ved dette. La oss ta en annen verdi. Vi har nå my lik 0, så det er fortsatt sånn at vi har tyngdepunktet lik my lik 0, sånn som i stad. Men vi ser at den har blitt bredere, fordi at vi har gått fra en spredning på 0,2 til 0,1 i variansen, slik at den der halvbredden der, den er da bredere enn den halvbredden vi har i det grønne tilfellet her nå. Og der ser du, det her er det standardavvik, som det vi kaller halvbredde. Ikke halvbredde, men halvbredde. Og her ser vi at vi har da en halvbredde som er større. Så da må den nødvendigvis bli kortere hvis den skal være sånn at arealet under den blå her må jo summeres opp til 1. Og av samme grunn så må også arealet under det grønne her nå også summeres opp, eller integreres opp til 1. Så av den grunn så sier vi at hvis den blir bredere fordelingen, så må den også bli kortere. For det at, som sagt, arealet må bevare som du vil, uansett hva slags verdier på parametrene vi har. La oss ta en siste verdi, der vi ser fortsatt at vi har da my lik 0. Så da ser vi at vi fortsatt har symmetri da, og rundt toppunktet my lik 0, også i det tilfellet her. Så vi har altså tre tilfeller der tyngdepunktet er det samme, og det ser vi jo med det blotte øyet ved å se på dette. Men vi ser at forskjellen her er da at vi har da en stadig økende og bredere kurve, og vi ser at i det røde tilfellet her, så er det lavest her, men samtidig også bredest.
Og igjen da, så er arealet under grafen her totalt sett, i det røde tilfellet, også lik 1, sånn som det skal være. Og til slutt, la oss se på den oransje her. Nå ser vi at vi har gjort noe veldig annerledes enn de andre tilfellene, i den forstand at vi har da en forventningsverdi som er minus 2. Så nå ser vi at vi ser på my lik minus 2 her nå. My lik minus 2, så tyngdepunktet, altså e av x, om du vil, er det samme som my, som er i tilfellet her lik minus 2. Det er da akkurat rundt midten her nå, my lik 2. Og vi ser fortsatt at vi har en symmetri rundt toppunktet, og vi ser at vi har da en halvbredde som tilsvarer en varians på 0,5, så det at det her er et mål på sigma, det der da er et mål på sigmaen vår, som i dette tilfellet er da kvadratrota av 0,5. Så forventningsverdien. Å regne ut forventningsverdien, da må vi bruke det her i den generelle definisjonen, eller generelle uttrykket for forventninger i det kontinuerlige tilfellet, fordi at den normalfordelingen er kontinuerlig, så setter vi da inn for det eksplisitte uttrykket vi har for tetthetsfunksjonen i det normaltilfellet, og da regner vi litt her nå, og får at my lik 0. Overgangen derifra dit er noe regning, og det gjør ikke denne videoen her, fordi at det blir litt for teknisk matematisk. Men det som er viktig for dere å vite, det er, det er å vite hvordan vi gjør det her i prinsipp. Jo, vi bare setter den her, vi bruker denne formelen, setter inn det eksplisitte uttrykket for tetthetsfunksjonen og utfører integralet, og da får vi at forventningen til den stokastiske variabelen som er normalfordelt er my. Tilsvarende for variansen, vi tar da det generelle uttrykket vi har i det kontinuerlige tilfellet, helt uavhengig av hva slags fordeling vi har, men akkurat i tilfellet her så har vi fordelingen er normalfordelt, så da setter vi det inn der, gjør utregningene og får et svar som er lik sigma i andre. Så variansen til en normalfordeling er sigma i andre. Så la oss da oppsummere denne videoen her med fordelinger med diskret fordeling, kontinuerlig fordeling. Vi har sett på denne normalfordelingen i denne videoen her, som er på den kontinuerlige delen av fordelingen som vi skal se på i denne videoen her. Og dette skulle vekk.